Why you wanna start a great big fight? All of my morning stages trying to get the best of me. No, no, no. But I ain't giving up on you. Først og fremst så spilte vi to konserter på Gaten. Og det var veldig gøy. Carpe Diem var der og så på. Sigvart Dagsland, tydeligvis også bak i bakgrunnen et eller annet sted, helt seg i skyggene. Men aller mest så var det så utrolig deilig akustikk, og det var så gøy å spille for et publikum som ikke forventet at noe sånt skulle skje rundt dem. Og folk var veldig glad, og de var en del som sang med, og det var storartet, rett og slett.